Det, da det Tore som begynner å prate, og neste Rita Lekang. Kjære landsmøte, det var forrige helg, klokka 10 lørdag kveld, så ringte telefonen. Hun hadde akkurat satt seg ned, barna var lagt, og hun så fram til en rolig og kanskje tidlig kveld. Det er sykehuset som ringer og lurer på om hun kan jobbe nattevakt om et kvarter. Lysten på å si nei er stor. Men fordi hun kun har 75% stilling i uønsket deltid, så deltar hun i den evige konkurransen om ekstravaktet på sykehuset. Hun vet at dersom hun sier nei, minker sjansen for å bli spurt igjen, så hun drar. Hun har ikke råd til noe annet. Vi hører historier om hjelpepleiere som i 30 år har ønsket seg heltidsstillinger, men som fortsatt er avspist med 60% eller mindre deltid. Vi vet at vikarbruken øker, og at alt for mange ikke lenger orker det her kjøret. De velger seg inn i andre yrker fra en sektor som tørster etter arbeidskraft i årene som kommer. Og vi som i mange av livets ulike faser har møtt dem, lar oss ofte overvelde over smilene, omsorgen og det overskuddet de viser oss som pårørende eller i situasjoner der vi selv trenger hjelp. Dette er landets varme hender. Kjære landsmøte, dette er velferdens helter, og de vet hva hardt arbeid er. De arbeider med lav lønn og tar sine vakter på ubekvemme tider. De fortjener vår største respekt, men opplever alt for ofte at de tilbys små stillinger, midlertidige ansettelser og en lite forutsigbar hverdag. Derfor er det også så gledelig at Arbeiderpartiet nå går foran og tar ansvar gjennom forslagene i Rigmor-utvalget. Men det må ikke stans der, og vi må ikke overlate ansvaret til arbeidstakerne alene om å omorganisere arbeidsdagen sin for å gå opp. Og helga, det kommer også til å koste penger. For fortsatt vil det mangle utlysing av hele stillingen. Fortsatt vil vikarbruken øke, og fortsatt vil telefonene kime til alle ukas dager med spørsmål om ekstravakta for å fylle opp ufrivillige deltidsstillinger. Om ikke vi som arbeidsgivere i landets helseforetak og kommuner bidrar med ressurser og politisk handlekraft. På Dagsrevyen for 2 dager siden så hørte vi Statens Arbeidsgiverforenings forhandlingsleder sin skikanøse omtale av arbeidstakerne i helse- og omsorgssektoren. Jeg synes alle, kanskje særlig sykepleiere, må opprioritere verdien av arbeid. Da kan hverken sykepleiere eller andre bruke tiden de kunne stilt til rådighet for arbeidslivet på å sitte på en kafé eller gå på sats. Kjære landsmøte, landet er tjent med sånne forhandlingsledere som på vegne av staten skikanere hardt arbeidende arbeidstakere. Her må regjeringen reagere og rydde opp. Kjære landsmøte, la det være oss som rydder opp i denne saken her. Takk for meg. Takk skal du ha. Da er neste taler Rita Lekang.